Takk skal du ha, og god morgen, folkens. Kjekt å se så mange folk. Utgangspunktet for dette innlegget her jo resultaten fra RNP spørreskjemaundersøkelsen. Og i 2021 så var det 11. gangen den ble gjennomført offshore, 8. gangen på landanleggene. Undersøkelsen den har tre tematiske hovedbolker, og har som mål å fange opp de ansattes opplevelse av HMS-klima, arbeidsmiljø og helsesykdom og skade. For de har nok så sett presentasjoner av hovedrapporten i april i år, så vil dere kjenne igjen dette bildet her. Figuren viser antall spørsmål innenfor hver temabolk, som har hatt endring fra 2019 til 2021, og hvilken retning endringen gikk. Rød farge, negativ endring, grå er uendret, og grønn er en positiv endring. Hvis dere ser på HMS-klima, så har vi 39 utsagn som er meint å fange på HMS-klima, altså hvordan organisasjonen, ledere og medarbeidere håndterer og prioriterer sikkerhet og arbeidsmiljø i de daglige arbeidene. Av disse så var det en negativ endring på 23 av de 39 utsagnene offshore, mens 3 utsagn har fått en mer positiv vurdering, og de resterende uendret. På landanlegget er det få endringer, og de fleste utsagnene, 33, har en tilnærmet lik vurdering i 2021 som i 2019. I spørreskjemaet finnes det også 13 spørsmål som dekker fysisk, kjemiske og ergonomiske forhold i arbeidsmiljøet. Og offshore var det en negativ endring på 8 av disse, mens de resterende 5 er uendret. På landanleggene så ser vi at det er mindre endringer. Det var endringer av 2 spørsmål. 1 i positiv og 1 i negativ retning. Resterende uendret. For forhold som berører psykosocialt og organisatorisk arbeidsmiljø, var det en negativ endring på 16 av 20 forhold, eller 16 av 20 spørsmål. Og på landanleggen ser man 5 endringer i negativ retning, mens de resterende er uendret. Vi kan også se i forhold til helseplager. De ansatte blir spurt om i hvilken grad de har 14 ulike helseplager, og hvorvidt om disse helseplagene er arbeidsrelaterte eller ikke. For over halvparten av helseplagene rapporteres det om en negativ utvikling offshore. Nå ser jo dette bildet her ganske rødt ut, og det som ikke kommer frem her, for dette er jo bare et endringsbilde, det som ikke kommer frem da er at endringene ikke er nødvendigvis så store, men de peker i feil retning. Det er et viktig poeng å få med seg. I denne presentasjonen her så kommer jeg til å gå inn på noen sånne sentrale faktorer innenfor psykosocialt arbeidsmiljø. Jeg kan dessverre ikke legge frem hele RNP, da hadde den stått her i flere timer, og jeg kommer også berører elementer som omhandler sikkerhetsklima. Og til sist har jeg lyst til en liten oppsummering hva det vi ser i tilsyn. Det organisatoriske og psykosociale arbeidsmiljøet, det favner både hvitt og bredt, og det handler om ulike dimensjoner, om arbeidsorganisering, arbeidsinnhold og de sosiale relasjonene på arbeidsplassen. Det påvirker ansattes trivsel, det påvirker motivasjonen, det påvirker arbeidshelse, og det påvirker også skader og ulykker. STAMI, eller Statens arbeidsmiljøinstitutt, har definert arbeidsmiljø som det handler om arbeid. Og de poengterer at det er knyttet til hvordan man organiserer, planlegger og gjennomfører arbeidet, at arbeidsmiljø er forskjellig fra arbeidsplass til arbeidsplass, og det krever derfor ulike tilnærminger, og at det påvirker arbeidsdagens helse, jobbengasjement, men også virksomhetens resultater og produktivitet. Kunnskap om hvilke arbeidsmiljøfaktorer som påvirker arbeidshelsen og arbeidsrelatert sykefravær, og hva som skal til for å forebygge fremme god helse og jobbengasjement, er viktig for å opprettholde et bærekraftig arbeidsliv i fremtiden, og det ble jo også nevnt av forrige foredragsholder. En stor del av arbeidsmiljøforskningen har jo handlet om å identifisere risikofaktorer i arbeidsmiljø som kan forebygges. Men flere og flere studier har snudd på dette perspektivet og har identifisert såkalte beskyttende faktorer. Eller faktorer som er relatert til lavere forekomst til helseplager og sykefravær, og høyere nivå av jobbtrivsel og jobbmotivasjon. Og sentralt her er de psykosociale faktorene. Faktorer som støtte for nærmest leder, rettferdig ledelse, lav forekomst av rollekonflikter, høy grad av jobbkontroll.
Det siste vil si muligheten til blant annet å planlegge egne arbeidsoppgaver. Og med utgangspunkt i disse to perspektivene da, så kan man kanskje definere et godt arbeidsmiljø som en kombinasjon av fravær og risikofaktorer og tilstedeværelse av beskyttende faktorer. Så er det sånn at psykosocial risiko og konsekvenser for helse har jo blitt forsket på i mange år, og i dag vet vi mye om disse sammenhengene. Vi vet at det er en sammenheng mellom muskel- og skjelettlidelser, psykisk lidelser, men også hjerte- og karsykdommer. Det som vi har blitt forsket mindre på er jo sammenhengen mellom psykosocial risiko og ulykker og hendelser. Men vi vet at det er en sammenheng mellom arbeidstakers eksponering for psykosociale faktorer på arbeidsplassen, for eksempel dette med jobbkrav og dette med ressurser og sikkerhetsatferd. Og flere studier tyder også på at opplevd psykosociale organisatoriske faktorer fører til mentale reaksjoner, for eksempel sånn som dette med stress eller jobbmotivasjon, noe som igjen kan påvirke den sikkerhetsrelaterte atferden. Vi ser for eksempel tydelig i RNP-data at de som har opplevd stor grad av omorganisering vurderer sikkerhetsklima som vesentlig dårligere på alle indeksene våre. Skal vi se. Ja. Selv om næringen har et høyt nivå på HMS-arbeidet, så er det fortsatt et forebyggingspotensial i vår næring. Nå er kanskje dette litt sånn tabloid fremstilling, men jeg synes jeg får frem et vesentlig poeng, og det er at det er stor forebyggingspotensial. Av de som svarte at de hadde vært vekke fra jobb med sykefravær i løpet av det siste året, så oppgav 25,8% at fravær helt eller delvis kunne knyttes til forhold på jobben. Og her ser vi også en liten økning fra 2019, hvor andelen var på 22%. I spørreskjema så spør vi også om helseplagene de har kan knyttes til jobb. Og her svarer halvparten med, som har smerter i nakke, skuldre og arm, at plagen kan knyttes til jobb. 40% av de som har smerter i rygg kan knytte det til jobb. Omtrent halvparten med de med psykiske plager uttrykker at plagene kan knyttes til jobben. Og ser vi da på tall for Norge som helhet, så er omtrent 6 av 10 sykemeldinger knyttet til muskel- og skjelettlidelser og psykiske lidelser. Altså 6 av 10 sykemeldinger. Det er et ganske stort tall. Og for å sette litt sånn tall på det da, i en rapport fra 2018 om samfunnsnytten for bedriftshelsetjenesten, så ble den årlige samfunnsøkonomiske kostnaden knyttet til arbeidsrelatert sykdom, skader, fravær og uførhet, estimert til om lag 75 milliarder kroner. 75 milliarder kroner koster dette årlig for storsamfunnet vårt. Og selvfølgelig er det også en vesentlig kostnad for virksomheten, men ikke minst også enkeltindividet. På denne sliden her så ser vi 4 indeks eller temaer som ansatte vurderer som mest negativt med det psykosociale arbeidsmiljøet. Og for å vise at det er forskjeller mellom selskaper, så har jeg valgt å dele inn svaren for operatøransatte, entreprenøransatte og innenfor rederi og båreentreprenør. Alle disse indeksene hadde en negativ utvikling fra 2019 til 2021. Hvis jeg bare tenkte å vise litt om dette med sammenheng i forhold til helse og skade, eller fraværsskade. For innenfor arbeidsmiljøforskningen så er effekt og konsekvenser av høye krav og manglende kontroll i arbeidet kjent. Den sier noe om opplevd belastning i arbeidet, og at den avhenger av de kravene som stilles til den enkelte, om den er i tråd med kontrollen den enkelte ansatte opplever. Og ser man på disse indeksene hver for seg, så ser man at lav jobbkontroll og høye krav kan også assosieres med økt fravær og mer skade. Av de med høye jobbkrav, som omtrent 43%, vært borte av arbeid på grunn av egen sykdom de siste årene, og tilsvarende prosent for de med lave jobbkrav er 32%. Av de med høy kontroll i arbeidet, så har 33% hatt sykefravær, og de med lav kontroll 42%. Vi så også en tydelig sammenheng i RNP-data knyttet til opplevelsen av sikkerhetsklima. Ansatte som oppgir å ha høye jobbkrav og lav kontroll, rapporterer i større grad om målkonflikt. Og målkonflikt skal komme litt tilbake til senere. En annen faktor eller tema da, som står sentralt i forhold til eller koblet til arbeidsmiljø og sikkerhet er arbeidstid. Det finnes en rekke studier som har dokumentert en sammenheng mellom lange arbeidsdager og økt risiko for arbeidsskader og hendelser.
Og dette underbygges jo av observasjoner at yteevnen blir gradvis redusert i løpet av dagen, i hvert fall utover normal arbeidstid. Og studier indikerer at arbeid utover 8 timer per dag, at risikoen øker, men effekten er tydeligast med lange arbeidsøkter utover 12 timer. Og i enkelte sånne studier så viser det faktisk en dobling av ulykkesrisiko. I tillegg til økt risiko for hendelser, så viser flere studier også at det lange arbeidsøkter øker risikoen for hjerte- og karsykdommer. I tillegg så lange arbeidsdager reduserer jo også hvilen, øker søvnproblemer, og søvnproblemer kan også gi andre helsekonsekvenser. Det er blant annet knyttet til mental helse. Denne figuren her viser andelen som sier at de jobber overtid på forrige offshore-tur. Utviklingen fra 2019 på et overordnet nivå og frem til 2021 viser at overtiden er nok så stabilt, men man sitter en økning i den øverste kategorien, altså de som jobber for 31 timer eller mer i løpet av en tur. Denne figuren her viser også forskjellen mellom selskaper. Det første jeg tenker når jeg ser denne figuren her, viser at overtid er ganske vanligt, og at omfanget kan karakteriseres som stort. Ser vi på operatørselskapen, så sier 40% at de jobber mer enn 11 timer overtid på siste offshore-tur. Og 11% av de operatøransette sier at de jobber overtid mer enn 31 timer eller mer på siste tur. Det er mer enn 2 timer i snitt per dag. Da snakker man om 14 timer arbeidsdager i snitt. Og her har jeg lyst til å minne på at det er vilkåren for å jobbe overtid at det skal foreligge et særlig og tidsavgrenset behov. Et særlig og tidsavgrenset behov. Det er også et spørsmål i RNP knyttet til opplevelsen av å jobbe overtid. Og andelen som sier at de jobber så mye overtid at det oppleves som belastende, har økt jevnt og trutt. I 2015 uttrykte 10% at de av og til, nok så ofte eller meget ofte, jobbet så mye overtid at det var belastende. For 2021 var det tallet økt til 20%, altså da 2 av 10. Jeg tenkte å vise litt om sammenhengen med det å jobbe så mye overtid at det oppleves som belastende, og om å oppleve for tilstrekkelig hvile og avkobling mellom arbeidsdager etter forekomsten av overtid. Og ikke uventet at dette er ikke rocket science, så ser vi jo det at jo mer overtid en jobber, dess mer opplever en arbeidstid som belastende, og dess mindre restitusjon og hvile får en. Og jeg synes det er verdt også å nevne i denne forbindelsen her at det er personer som har søvnunderskudd, ofte undervurderer egen reduksjon i arbeidsevne, som igjen da kan gi økt fare for feilhandlinger. Hvis en tar ut og ser på de som uttrykker at de jobber så mye overtid at det er belastende, så opplever 1 av 3 at de sjelden får tilstrekkelig hvile mellom arbeidsdagene. Og tilsvarende prosent for de som jobber sjeldent overtid er 5%. Altså det er en markant stor forskjell. Så jeg har lyst til å trekke frem et annet funn også, som ikke handler om overtid, men det og det som står arbeid utover 14 dager offshore. I tallene fra RNP så sier 22% at de hadde vært offshore utover 14 dager på siste tur. Og det er funn også som samsvarer ganske godt med våre tilsynserfaringer. Så og hvorfor tar man dette opp? Jo, lange arbeidsdager, nattarbeid og utvidet arbeidsperioder øker både helse- og sikkerhetsrisikoen. Og med dette med overtid som bakteppe, så har jeg egentlig bare lyst til å trekke frem det tema som handler om målkonflikt. Målkonflikt handler jo om å oppleve press i arbeid, som gjør at jeg må eller føler at jeg må prioritere produksjon foran HMS. Målkonflikt i RNP blir målt av 4 utsagn, og det var den indeksen som hadde størst endring i negativ retning fra 2019 til 2021. Mellom 15-16% av alle ansatte opplever målkonflikt i arbeidet, og ser en på utvikling over tid, som kommer ganske tydelig frem her, så ser en at tendensen av opplevd målkonflikt øker. Ser en på utviklingen fra 2019 til 2021, så er det først og fremst operatøransatte som står for denne økningen. Og her snakker vi på indeksnivå, altså vi tar flere spørsmål, så ser vi hvordan scoren er. Men bare for å illustrere hva dette faktisk betyr, så tenkte jeg skulle vise selve utsagnet, altså spørsmål og fordeling der.
så ser her, ca. 30% uttrykker at de praksis går hensyn til produksjon for en hensyn til HMS. Ca. 15% sier ja, det hender jeg bryter sikkerhet eller regler for å få jobben fort unna. Ca. 15% uttrykker at de av og til er presset til å jobbe på en måte som truer sikkerheten. Og 11% jo, jeg opplever gruppepress som går ut over HMS-vurderinger. Gjennom tilsyn, og du tenker, så tror jeg litt sånn tilsynserfaringer, gjennom tilsyn så følger vi opp næringen om at de har systemer og rutiner for å forebygge arbeidsrelatert sykdom, skader og ulykker. Det betyr jo at virksomheten må kartlegge sitt arbeidsmiljø, identifisere risikoområder eller risikogrupper, og sette i verk og følge opp og evaluere tiltak. God kunnskap om arbeidsmiljøet gir godt grunnlag for prioritering av tiltak. Og funn fra tilsyn viser at enkelte aktører har mangler i sine kartleggingsverktøy, og at de ikke alltid dekker opp vesentlige risikotemaer. Men så også at kartleggingen ikke alltid blir risikovurdert eller fulgt opp med tiltak. Jo lenger ut en kommer i styringsløyfen, jo mer avvik og funn gjør man. Forebyggende tiltak må bygge på det med vett og størst betydning for ansattes arbeidssituasjon, og for å gjøre de riktige og de beste grepene i det forebyggende arbeidsmiljøarbeidet, så er kunnskap om arbeidsforholdene på arbeidsplassen helt avgjørende. Arbeidsmiljøet er forskjellig fra arbeidsplass til arbeidsplass. En må derfor ha kunnskap om den enkelte innretningen, den enkelte avdeling sine utfordringer. Dette innebærer blant annet å stille spørsmål om hva som er de konkrete arbeidsutfordringene på sin arbeidsplass, for deretter å sette en gang tiltak og igjen å evaluere tiltaket. Så har jeg lyst til å trekke frem noen utfordringer vi ser. Bransjen har vært og er i stadig endring, og det betyr at bransjen må stadig tilpasses gjennom kontinuerlig å utvikle nye produksjonsformer, effektivisere driften, blant annet gjennom digitalisering og automatisering, eller andre endringer i organisering av arbeidet. Og på individnivå så vil dette påvirke det organisatoriske, psykosociale arbeidsmiljøet, men det vil også kunne påvirke ergonomiske, fysiske og kjemiske eksponeringer. Det vi ser er at arbeidsmiljørisiko i varierende grad blir risikovurdert i forbindelse med disse endringene i organisering av arbeidet. Men det er viktig. En endrer arbeidsbetingelser, dermed endrer en også risikoen. Vi ser også at det psykosociale og organisatoriske forhold blir i mindre grad sett i sammenheng med fare for feil og fare i ulykkesituasjoner, og utvikling og forverring av muskel- og skjelettplager. For det er nemlig en veldig sterk kobling mellom muskel- og skjelettplager og psykosociale og organisatoriske faktorer. Og det siste punktet, vi ser en mangelfull risikoforståelse med hensyn til arbeidstid, og manglende styring av arbeidstid. Og til slutt så tenkte jeg skulle vise en liten, en liten snutt som oppsummerer deler av innlegget mitt. Så hvis han er hyggelig herremann her, klarer du denne? Kato? Folkens, da er det yoga igjen. Da er det å rulle ut matta, finne litt indre ro og dempe stress. Namaste, dere. Namaste. Vi starter i Surya Namaskar, solhilsen, så vi strekker hendene. Puster inn, fall. Pust ut. Panne til knær. Ut ned i chaturanga, lav planke. Puster inn og løfter høyre ben. Strekk det høyt. Strekk det langt. Slik du får til. Og så bøyer du kneet ditt. Åpner hofta opp. Pust inn. Vi strekker hendene opp. Husk lave skuldre og blikket på hendene. Puster inn. Inn i chaturanga igjen. Siden jeg da har 43 sekunder igjennom mitt foredrag, så tenkte jeg bare minne på at til 13. juni så arrangerer PT-let seminar mellom sammenhengen mellom arbeidsmiljø, helse og sikkerhet. Og det er et spennende tema, og vi har veldig interessante foredragsholdere, så kom gjerne. Takk for meg.